Leksjon 1. Utforske Hellas. Hei Anna, jeg har hørt at Hellas er fantastisk. Strendene og historien der er fantastisk. Hei John, det er det virkelig. Hellas har en så rik kulturarv og et fantastisk landskap. Har du noen gang vært? Ikke ennå, men den er på reiselisten min. De gamle ruinene fascinerer meg. Du ville elsket det. Steder som Akropolis i Aten er utrolig imponerende. Jeg har lest om det. Arkitekturen er bemerkelsesverdig. Hva annet bør jeg se mens jeg er der? Øyene er et mest. Santorini og Mykonos har vakre strender og pulserende natteliv. Høres perfekt ut for en avslappende ferie. Er det noen lokale retter jeg bør prøve? Definitivt. Ikke gå glipp av moussaka og fersk sjømat. Greske salater er også forfriskende. Ennam, det høres deilig ut. Jeg gleder meg til å oppleve maten også. Leksjon 2. Prioritering av gjestesikkerhet. Hei Anna, når det kommer til gjestfrihet, tror du hoteller prioriterer gjestenes sikkerhet? Hei John, absolutt. Gjestenes sikkerhet er avgjørende for en positiv opplevelse. Nøyaktig. Mange hoteller implementerer avanserte sikkerhetstiltak for å ivareta sikkerheten. Ja, som nøkkelkorttilgang og overvåkingskameraer. Det gjør at gjestene føler seg tryggere. Høyere. Og opplæring av personalet er avgjørende for å håndtere eventuelle nødsituasjoner effektivt. Definitivt. Et godt utdannet personale kan reagere raskt og effektivt i kritiske situasjoner. Har du noen gang følt deg spesielt trygg eller utrygg på et hotell? Jeg bodde en gang på et hotell som hadde 24 timers sikkerhetspatruljer, noe som fikk meg til å føle meg veldig trygg. Det er betryggende. Jeg tror jeg definitivt ville brukt et hotell som prioriterer sikkerhet. Samme her. Det er en viktig faktor når du skal velge overnatting. La oss sørge for å sjekke sikkerhetsfunksjonene neste gang vi reiser sammen. Leksjon 3. Kjøpe klær. Hei Anna, foretrekker du varehus eller nettbutikker når du handler klær? Hei John, jeg pleier å gå til varehus. Jeg liker å prøve ting før jeg kjøper. Det gir mening. Å prøve klær kan bidra til å unngå størrelsesproblemer. Nøyaktig. I tillegg liker jeg opplevelsen av å bla gjennom forskjellige stiler personlig. Jeg forstår det. Netthandel er praktisk, men det mangler den taktile opplevelsen. Ekte. Men jeg setter pris på variasjonen som er tilgjengelig på nettet. Det er lettere å finne bestemte varer. Ja, og nettforhandlere har ofte bedre tilbud og rabatter. Det er et godt poeng. Kanskje vi kan kombinere begge metodene for best resultat. Flott idé. Vi kan prøve klær i butikken og deretter se etter tilbud på nett. Leksjon 4. Fristende Barbados. Morgen, Anna. Har du vurdert Barbados som et feriemål? Det høres fristende ut. Hei John, det gjør det virkelig. Hvilke aktiviteter kan vi gjøre der? Og
det er så mange alternativer. Vi kunne slappe av på de fantastiske strendene. Det høres fantastisk ut. Jeg vil gjerne prøve noen vannsporter, som snorkling eller surfing. Absolutt. Undervannslivet er pulserende, noe som gjør snorkling til en aktivitet du må gjøre. Jeg har hørt korallrevene er fantastiske. Hva med kulturelle opplevelser? Vi kan utforske historiske steder og nyte lokale festivaler, som er ganske livlige. Det ville gi oss en smak av øyas kultur. Jeg er også spent på maten. Ja. Det lokale kjøkkenet er deilig. Vi bør definitivt prøve tradisjonelle retter. Leksjon 5. Planlegging av morgendagens møte. Hei Anna, er vi fortsatt på møte i morgen? Hei John, absolutt. Hvilken tid vil du ha det? Jeg tenkte rundt klokken 8, ville det fungere for deg? Det fungerer perfekt for meg. Jeg vil være klar til å diskutere prosjektoppdateringene våre. Stor. Jeg forbereder agendaen og sender den til deg på forhånd. Perfekt. Jeg setter pris på organisasjonen din, det hjelper å holde oss på sporet. Takk. Jeg tror at en klar agenda gjør møtene våre mer produktive. Jeg er helt enig. Det lar oss fokusere på de viktigste temaene. Ser frem til det. La oss få mest mulig ut av tiden vår sammen. Leksjon 6. Hagearbeidsideer. Hei Anna, jeg tenkte på å plante noen vakre planter og små busker i hagen min. Hei John, det høres deilig ut. Hvilke typer planter vurderer du? Jeg ser på fargerike blomster og noen busker med lite vedlikehold. Flott valg. Fargerike blomster kan virkelig lyse opp rommet. Nøyaktig. Synes du jeg bør inkludere noen urter også? Definitivt. Urter som basilikum og mynte er ikke bare nyttige for matlaging, men legger også til grønt. Det er et godt poeng. I tillegg ville det være ganske praktisk å ha ferske urter for hånden. Ja, og de kan tiltrekke nyttige insekter til hagen din også. Det hadde jeg ikke tenkt på. Det høres ut som en vinn-vinn-situasjon for hagen. Leksjon 7. Spenningen ved skrekkhistorier. Morgen, Anna. Jeg har lest noen skrekkhistorier i det siste, og de er ganske fengslende. Hei John, skrekkhistorier kan være så spennende. Hvem er din favorittforfatter? Jeg liker virkelig Stephen King. Noen av bøkene hans har til og med blitt filmatisert. Han er en mester i spenning. Hva er din favorittbok av ham? Jeg vil si I er en av mine favoritter. Måten han bygger spenning på er utrolig. Jeg er enig. Karakterene er så godt utviklet, noe som gjør historien enda mer skummel. Nøyaktig. Det er fascinerende hvordan skrekk kan fremkalle så sterke følelser. Ja, og det reflekterer ofte dypere frykt i samfunnet også. Det er sant. Det er utrolig hvordan redsel kan tjene som et speil for våre bekymringer. Leksjon 8. Tilpasning til livet i Canada. Hei Anna, å komme til Canada har vært litt av en opplevelse for meg,
men jeg fant ikke nyttig i det daglige til å begynne med. Hei John, jeg kan forstå det. Å tilpasse seg et nytt miljø kan være utfordrende. Nøyaktig. Kulturforskjellene var større enn jeg forventet. Ja, selv enkle ting som dagligvarehandel kan føles overveldende i starten. Absolutt. Jeg slet med variasjonen av produkter og merker som var tilgjengelig. Det gir mening. Det tar tid å lære hva som er kjent og hva som er nytt. Har du funnet noen tips for å navigere enklere i hverdagen? Jeg anbefaler å engasjere seg i fellesskapsgrupper, de kan gi støtte og veiledning. Det er en god idé. Å bygge forbindelser vil definitivt bidra til å lette overgangen. Leksjon 9. Sunne matvaner. Hei Anna, jeg har prøvd å spise sunnere i det siste. Det er viktig for den generelle trivselen. Hei John, det er fantastisk. Har du noen sunne favorittoppskrifter du vil dele? Ja. Jeg har nylig laget en quinoa-salat med masse friske grønnsaker. Det var deilig. Det høres forfriskende ut. Hvilke ingredienser inkluderte du i salaten? Jeg la til agurker, cherrytomater, paprika og en sitronvinaigrette. Enam? Sitronvinaigrette høres perfekt ut for en lett og pikant smak. Det forbedrer virkelig friskheten til grønnsakene. Har du noen gode sunne oppskrifter? Jeg liker å lage grønnsaksrøre med tofu. Det er raskt, enkelt og fullpakket med næringsstoffer. Det er et flott alternativ. Hvilke grønnsaker bruker du vanligvis i steken din? Jeg liker å bruke brokkoli, gulrøtter og snappserter. De gir flott farge og crunch. De høres deilige ut. Den oppskriften må jeg prøve en gang. Leksjon 10. Effekten av digital annonsering. Morgen, Anna. Hva er dine tanker om digital annonsering? Det har blitt viktig for bedrifter. Hei John, jeg er enig. Digital annonsering lar bedrifter nå et større publikum effektivt. Nøyaktig. Muligheten til å målrette mot spesifikk demografi gjør det svært effektivt. Ja, og det gir målbare resultater, noe tradisjonell annonsering ofte mangler. Det er en betydelig fordel. Bedrifter kan justere sine strategier basert på sanntidsdata. Absolutt. Det oppmuntrer også til kreativitet med ulike formater som videoer og interaktive annonser. Jeg opplever at engasjerende innhold virkelig kan fange oppmerksomhet og generere konverteringer. Ja, og sosiale medieplattformer er utmerket for å få direkte kontakt med forbrukere. Det er fascinerende hvordan digital annonsering fortsetter å utvikle seg med teknologien. Leksjon 11. Maskenes mysterium. Hei Anna, jeg leste om arrangementer der folk bruker maske. Selv bruker maske, de vet ikke hvem hverandre er før midnatt. Hei John, det høres spennende ut. Det tilfører et element av mystikk til samlingen. Nøyaktig. Forventningen om å avsløre identiteter kan være ganske spennende. Jeg kan tenke meg.
Det skaper en unik atmosfære der alle gjetter hvem som er hvem. Ja, og det lar folk samhandle uten de vanlige vurderingene basert på utseende. Det er et flott poeng. Det oppmuntrer til mer ekte samtaler og forbindelser. Tror du slike arrangementer fremmer kreativitet i hvordan folk uttrykker seg? Definitivt. Folk kan være veldig kreative med kostymer og maske. Det er fascinerende hvordan maske kan transformere sosial dynamikk og interaksjoner. Leksjon 12. Forstå kroppen. Hei Anna, jeg tenkte på hvordan halsen min fester hodet mitt til brystet. Det er ganske fascinerende. Hei John, det er det virkelig. Nakken spiller en så viktig rolle i kroppens struktur. Nøyaktig. På hver side av brystet er skuldrene mine, som har en betydelig innvirkning på bevegelsen. Ja. Skuldrene er avgjørende for mange aktiviteter, fra løfting til å nå. Og det hjelper også med å opprettholde holdningen, tror du ikke? Absolutt. God holdning kan forhindre mange helseproblemer langs linjen. Det er utrolig hvor sammenkoblet alt er i kroppen vår. Ja, og hver del har sin unike funksjon som bidrar til generell helse. Jeg synes det er spennende hvordan kroppen vår er designet så effektivt. Leksjon 13. Utforske historiske ruiner. Morgen, Anna. Hadde du nok tid til å utforske ruinene fullt ut under vår siste tur? Hei John, turen ga oss noen timer, men jeg skulle ønske vi kunne ha blitt lenger. Jeg følte det på samme måte. Det var så mye historie i disse ruinene å ta inn over seg. Faktisk. Hver stein hadde en historie, og jeg ønsket å lære mer om deres betydning. Høyre. Jeg tror en Gøde-tur kunne gitt dypere innsikt i fortiden deres. Det er en god idé. Å forstå historien gjør opplevelsen mye rikere. Jeg vil gjerne komme tilbake og bruke en hel dag på å bare vandre og utforske. Jeg også. Det er noe spesielt med å koble til historien på en så håndgripelig måte. Definitivt. Det lar oss sette pris på kulturen og håndverket til tidligere sivilisasjoner. Leksjon 14. Å møte bekymringer. Hei Anna, jeg har følt meg litt bekymret for å starte noe nytt i det siste. Hei John, hva bekymrer deg? Jeg er opptatt av å gjøre feil og ikke oppfylle forventningene. Det er helt normalt. Å starte noe nytt kan være skremmende. Ja, jeg bare fortsetter å tenke på alle de potensielle utfordringene. Å fokusere på utfordringene kan være overveldende. Har du vurdert de potensielle fordelene? Det er et godt poeng. Det kan være mange vekst- og læringsmuligheter. Nøyaktig. Å omfavne det ukjente kan føre til spennende opplevelser. Jeg setter pris på perspektivet ditt. Det er oppmuntrende å tenke på det positive. Leksjon 15. Historiske misoppfatninger. Hei Anna, visste du at folk i lang tid ikke visste at jorden beveget seg rundt solen? Hei John, virkelig. Jeg trodde det var allmennkunnskap.
Hva trodde de i stedet? De trodde at solen kretset rundt jorden. Det var en ganske populær misforståelse. Det er fascinerende. Den viser hvordan vår forståelse av universet har utviklet seg over tid. Nøyaktig. Det var ikke før forskere som Copernicus og Galileo utfordret disse ideene at ting begynte å endre seg. Deres bidrag var revolusjonerende. Det er utrolig hvor modige de var til å trosse den aksepterte troen. Ja, og det åpnet døren for moderne astronomi og vår nåværende forståelse av verdensrommet. Det får meg til å sette pris på hvordan vitenskapen alltid utvikler seg og tilpasser seg nye oppdagelser. Absolutt. Hver ny åpenbaring bringer oss nærmere forståelsen av vår plass i universet. Leksjon 16. Treningsfokus. Morgen, Anna, når det kommer til kondisjon, fokuserer jeg vanligvis på vektløfting og kondisjonstrening. Hei John, det høres ut som en balansert tilnærming. Hva liker du best med vektløfting? Jeg elsker følelsen av styrke og prestasjon etter en god økt. Det er styrkende. Jeg kan tenke meg. Og vektløfting kan virkelig forandre kroppen din over tid. Definitivt. Jeg setter også pris på hvordan det hjelper med generell metabolisme og beinhelse. Det er et flott poeng. Hvordan integrerer du cardio i rutinen din? Jeg liker å veksle mellom løping og sykling. Det holder ting interessant. Det er en smart strategi. Variasjon kan gjøre treningsøktene morsommere og mer effektive. Nøyaktig. I tillegg bidrar det til å forhindre kjedsomhet, som ofte kan føre til at du hopper over treningsøkter. Leksjon 17. Å reise alene. Hei Anna, reiser du alene på din kommende tur? Hei John, ja, det er første gang jeg flyr alene. Jeg er litt nervøs, men spent. Det er forståelig. Å reise alene kan være et stort eventyr. Hvilken destinasjon er du på vei til? Jeg skal til Barcelona. Jeg har alltid ønsket å utforske dens rike kultur og arkitektur. Det høres fantastisk ut. Barcelona har så mye å tilby. Planlegger du å se noen spesifikke nettsteder? Absolutt. Jeg vil besøke Sagrada Familia og spasere gjennom Parkil. Det er utmerkede valg. Arkitekturen er fantastisk, og den er perfekt for soloutforskning. Ja, jeg føler at jeg kan ta meg god tid og virkelig nyte opplevelsen. Det er det fine med å reise alene. Du kan lage din egen reiserute og gå i ditt eget tempo. Leksjon 18. Naturens underverker. Hei Anna, jeg leste nylig om en fascinerende hendelse der en katt satte labben sin på en tusenbein og så strakk seg ned og spiste den. Hei John, det er en ganske interessant historie. Katter er kjent for sin nysgjerrige oppførsel. Det er de virkelig. Det er utrolig hvor instinktive jaktferdighetene deres er, selv med noe som en tusenbein. Ja, og det får meg til å lure på hvordan de oppfatter miljøet sitt. Hva synes du? Jeg tror de har en unik måte å samhandle med naturen på, nesten som om sansene deres er forsterkede. Absolutt. Deres smidighet og reflekser spiller en stor rolle i hvordan de fanger byttet sitt.
Det er en påminnelse om de fascinerende interaksjonene i dyreriket. Definitivt. Naturen har så mange uventede overraskelser, ikke sant? Sikkert. Hver dag er det noe nytt å lære om dyrelivet. Leksjon 19. Hold deg organisert på jobben. Morgen, Anna, noen ganger synes jeg det er vanskelig å holde orden på jobben. Hei John, det er en vanlig utfordring. Hva tror du gjør det vanskelig for deg? Jeg tror den konstante tilstrømningen av oppgaver kan være overveldende. Jeg skjønner helt. Det tar tid å utvikle en rutine som fungerer effektivt. Ja, men når du først har etablert det, kan det utgjøre en betydelig forskjell i produktivitet. Nøyaktig. Har du prøvd noen spesifikke strategier for å hjelpe med organisering? Jeg har begynt å bruke en planlegger for å holde styr på oppgavene mine og tidsfrister. Det er en god idé. Å skrive ned ting kan hjelpe deg med å rydde tankene dine og prioritere arbeidet ditt. Jeg er enig. Det er en liten endring, men det hjelper meg å føle mer kontroll over arbeidsmengden min. Leksjon 20. Utforsk Banff nasjonalpark. Hei Anna, har du noen gang vært i Banff nasjonalpark? Den inneholder noe av det mest spektakulære fjellandskapet i verden. Hei John, jeg har ikke vært der ennå, men jeg har hørt at det er fantastisk. Hva gjør det så spesielt? De ruvende toppene og de fantastiske turkise innsjøene skaper et virkelig pittoresk landskap. Det høres utrolig ut. Jeg har sett bilder, og fargene er så levende. Ja, og dyrelivet er også fantastisk. Du kan se elg, bjørn og ørn i deres naturlige habitat. Wow. Det må være en spennende opplevelse å se slike majestetiske dyr på nært hold. Det er det virkelig. I tillegg er det mange stier for fotturer og utforsking av området. Vandring i slike vakre omgivelser høres ut som en perfekt måte å få kontakt med naturen på. Absolutt. Det er en flott flukt fra hverdagens kjas og mas. Leksjon 21. Dedsjø e burgers. Hei Anna, jeg så på menyen, og jeg ser at jeg har en klassisk cheeseburger og en baconburger. Hei John, det høres deilig ut. Har du en favoritt mellom de to? Jeg tror jeg ville lene meg mot den klassiske cheeseburgeren. Det er noe tidløst over det. Jeg er enig. Enkelheten til en cheeseburger er vanskelig å slå. Hvilket pålegg foretrekker du? Jeg liker å holde det enkelt med salat, tomat og litt ketchup. Hva med deg? Jeg liker å legge til sylteagurk og løk for en ekstra crunch og smak. Det høres velsmakende ut. Prøver du noen gang unike varianter av burgere? Ja, jeg hadde en gang en burger toppet med avokado og krydret aioli. Det var fantastisk. Wow, det er en kreativ vri. Jeg må kanskje prøve det neste gang. Leksjon 22. Å huske det ukjente. Morgen, Anna. Jeg reflekterte over ideen om at vi ennå ikke kan se hvem deres navn vi kanskje aldri vet. Hei John, det er en interessant tanke. Det minner meg om hvor mange ubesungne helter det er i historien. Nøyaktig. Folk som bidro stort, men som aldri fikk anerkjennelse.
Ja, og noen ganger former deres handlinger verden vi lever i dag. Det er spennende å tenke på hvordan vi slipper vårt elskede land inn i et nytt århundre med deres innsats. Absolutt. Hver generasjon bygger på arbeidet til de før dem, ofte uten å være klar over det. Det er en kraftig påminnelse om å sette pris på fortiden og de som kom før oss. Leksjon 23. Viktigheten av egenomsorg. Hei, Anna. Jeg har tenkt på hvordan det er viktig å prioritere egenomsorg og gjøre ting som gir deg glede. Hei, John, det er så sant. Å ta vare på oss selv er avgjørende for vår mentale helse. Nøyaktig. Hvilke aktiviteter synes du gir deg glede? Jeg elsker å tilbringe tid i naturen, enten det er fotturer eller bare å gå i parken. Det høres forfriskende ut. Naturen har en måte å lade opp humøret vårt på. Det gjør det virkelig. Jeg liker også å lese bøker for å flykte inn i forskjellige verdener. Lesing er en fantastisk måte å slappe av på. Noen favorittsjangre? Jeg liker fantasy og historisk fiksjon. De tilbyr begge så rik historiefortelling. De sjangrene er fengslende. Det er så viktig å finne det som gir oss lykke. Leksjon 24. Starte dagen riktig. Hei, Anna. Jeg elsker å ta en morgentur rundt i nabolaget. Det er en fin måte å starte dagen på. Hei, John. Det høres fantastisk ut. Hvordan får det deg til å føle deg? Det gir meg energi og gir meg en sjanse til å sette pris på omgivelsene mine. Det kan jeg se. Å være utendørs om morgenen kan virkelig øke humøret ditt. Absolutt. Jeg legger ofte merke til de små detaljene, som blomster som blomstrer eller fuglesang. Disse små observasjonene kan gjøre en stor forskjell i hvordan vi oppfatter dagen vår. Ja. Det lar meg også rydde tankene mine og planlegge for dagen som kommer. Det er viktig. Hvor lang tid bruker du vanligvis på å gå? Jeg prøver å gå i minst 30 minutter. Det er den perfekte tiden å føle seg uthvilt. Leksjon 25. Skape et fredelig hjem. Morgen, Anna. Jeg har tenkt på en måte å gjøre hjemmet vårt mer fredelig på. Hei, John. Det er en god idé. Hvilke strategier vurderer du? Jeg tror at absolutt tydelig kommunikasjon mellom familiemedlemmer er avgjørende. Jeg er enig. Åpne samtaler kan forhindre misforståelser og fremme harmoni. Nøyaktig. Jeg tror også å rydde opp i plassen vår kan bidra til et mer rolig miljø. Det er et godt poeng. En ryddig plass fører ofte til et ryddig sinn. Definitivt. Jeg vil gjerne inkludere flere planter også. De kan legge til en beroligende effekt. Ja. Planter forskjønner ikke bare et rom, men forbedrer også luftkvaliteten, gjør det ikke? Nøyaktig. Det er utrolig hvordan små endringer kan skape en mer fredelig atmosfære. Leksjon 26. Utstedelse av nye nøkler. Hei, Anna. Jeg hørte akkurat noen i resepsjonen si, ikke noe problem, SR, vi gir deg en ny nøkkel med en gang. Hei, John. Det høres ut som en vanlig situasjon. Har du noen gang mistet nøkkelen mens du er på reise? Ja,
Det har jeg. Det er ganske stressende å bli stengt ute av rommet ditt. Jeg kan tenke meg. Det er bra at hoteller har prosedyrer på plass for slike situasjoner. Absolutt. Å ha en rask løsning kan dempe mye angst. Det er også viktig å holde seg rolig i disse øyeblikkene. Panikk kan gjøre ting verre. Høyre. Jeg prøver alltid å puste dypt og tenke klart over hva jeg skal gjøre videre. Leksjon 27. Overvinne frykt. Hei, Anna. Jeg har tenkt på hvordan jeg skal overvinne frykten for å ri. Jeg hørte å begynne med korte turer kan hjelpe. Hei, John. Det høres ut som en flott plan. Å ta små skritt kan være veldig effektivt. Ja, jeg tror at gradvis å øke avstanden kan bygge opp min selvtillit. Absolutt. Det lar deg bli komfortabel uten å overvelde deg selv. Tror du det vil hjelpe å sykle med en venn for støtte? Definitivt. Å ha noen erfarne kan gi trygghet og oppmuntring. Jeg finner trøst i å vite at jeg ikke er alene om å møte frykten min. Det er så sant. Det er inspirerende å dele reisen med noen andre. Jeg er spent på å starte denne prosessen og se hvordan den hjelper meg. Leksjon 28. Imponerende rutiner. Morgen, Anna. Jeg har jobbet med rutinen min i det siste. Det er imponerende hvor mye det kan påvirke dagen min. Hei, John. Så hyggelig å høre. Hva består rutinen din av? Jeg starter med tøyningsøvelser for smidighet og for å vekke kroppen. Det høres gunstig ut. Stretching kan virkelig bidra til å forhindre skader også. Nøyaktig. Etter det satser jeg på en blanding av kondisjonstrening og styrketrening. Det er en godt avrundet tilnærming. Hvor lang tid bruker du vanligvis på treningsøktene dine? Jeg sikter på omtrent en time hver dag. Det føles som en produktiv investering i helsen min. Det er fantastisk. Konsistens er nøkkelen til å se forbedringer over tid. Absolutt. Jeg har lagt merke til noen få områder hvor forbedring kan gjøres, og jeg er motivert til å jobbe med dem. Leksjon 29. Identifisere forbedringsområder. Hei, Anna. Jeg har reflektert over de siste prosjektene mine, og jeg la merke til noen få områder hvor forbedring kan gjøres. Hei, John. Det er en konstruktiv tankegang. Hvilke spesifikke områder tenker du på? Jeg tror min tidsstyring kan bruke litt finjustering for å møte tidsfrister mer effektivt. Det er en vanlig utfordring. Har du vurdert å bruke en planlegger eller digitale verktøy for å hjelpe? Ja, jeg tror det virkelig kan hjelpe meg med å holde meg organisert og prioritere oppgaver bedre. Definitivt. Å sette klare mål kan også lede fremgangen din gjennom uken. Jeg er enig. Jeg ønsker også å forbedre kommunikasjonsevnene mine for bedre samarbeid. Det er et flott fokus. Tidlig kommunikasjon kan forbedre teamarbeid og resultater betydelig. Jeg er spent på å implementere disse endringene og se hvordan de påvirker arbeidet mitt.